Kjell Mjåtvedt. Vær så god, Kjell. Ok, da har vi dessverre litt problemer med noen PowerPoint som Kjell skulle vise, så da foreslår jeg at vi tar deg, Hans Johan, i mellomtida. Vær så god. Dirigent, da vi for 12 år siden var samlet til landsmøtet, så hadde vi dobbelt så mange medlemmer i fiskeindustrien som vi har i dag. Det forteller oss 3 ting. Det har vært en dramatisk nedgang i antall sysselsatte, spesielt i hvitfisksektoren. Og det har skyldes rett og slett konkurser og omstruktureringer. Vi har også hatt en nedgang innenfor selskaper som driver med laks, og det er på slakterisektoren vi har opplevd dette. Det har skjedd samtidig som volumet produsert laks er vokst til himmelen. Ser vi på pelagisk side, så opplever vi akkurat det samme der. At man har en overkapasitet, og man også har en nedbygging av antall anlegg her. Spørsmålet blir da, hvordan kan sjømatnæringen bli fremtidens næring? For det er jo det man sier den skal være. Og ikke minst, hvordan kan forbundet bidra til dette? Forbundet har vært aktiv gjennom styrene i Sjømatrådet, i FHF, det som kalles Fiskeri- og havbruksnæringens forskningsfond, og gjennom Nofima. Men vi har også kommet med egne utspill og initiert prosjekter og tiltak som kan bidra til å løse de utfordringer vi står overfor. Det er viktig at når vi kjører frem forslag, så er disse i tråd med det som kommer av krav fra lokale tillitsvalgte. Det er de som sitter med kunnskapen. Vi er bare et redskap for å sørge for at vi finner fram til løsninger. Det er viktig i denne næringen at man har konkurransedyktige rammevilkår, og da snakker jeg totalt sett. Det er det som har vært fokus i den stortingsmeldingen som Jan Egil nevnte her. Den som heter verdens fremste sjømatnasjon. Men det er klart at Jan Egil har et poeng her, at den har ikke den nødvendige fokus på det som er viktig for oss, nemlig industribiten. Fortsatt er det slik at slike meldinger skjer på fiskerens premisser. Jeg skal ikke komme inn på svakhetene, det har Jan Egil nevnt her. Men vi har fulgt opp dette, blant annet ved å initiere et prosjekt sammen med LO, hvor vi gjennom Nofima har rettet søkelyset på hvitfisksektoren. Og det jeg også registrerer, i denne stortingsmeldingen har man nå satt ned et offentlig utvalg, nettopp for å ha fokus på rammevilkårene i sjømatnæringen. Men det som er viktig for oss i alt vi gjør i denne sektoren, det er 2 ting. Det er sysselsetting, og det er økt bearbeiding. Jeg vet ikke hvor mange ganger du har brukt de ordene, Jan Egil, men det er ikke få ganger. Så lenge jeg kan minnes, så har denne næringen vært styrt av 2 ting. Det har vært fangst, og det har vært volum. Det gjelder både oppdrett,
og villfanger. Det derfor synes jeg positivt når regjeringen i denne meldingen har sagt at man også må ha fokus på markedet. Dette på å si gamle krav som NNN har gjentatt gang på gang. Fordi at nettopp dette vil ha betydning for å trygge sysselsettingen. Derimot er jeg, som Jan Egil, betenkt i forhold til at det landes fisk ved det man kan kalle tilgodesette anlegg. Det være seg Hammerfest, som Jan Egil nevnte, men det gjelder også Melbu og Stamsund. Og at fisken landes her og blir bearbeidet andre plasser, eller går ubearbeidet ut. Det truer arbeidsplassene. Og med det bakteppet jeg hadde, at vi har halvert medlemstallet, så bør det være et varsku. Kjell har jobbet aktivt i forhold til dette med laksekonsesjoner. At når man tildeler laksekonsesjoner, så må det tildeles selskaper som ikke utelukkende sender ubearbeidet fisk ut av landet. Fordi at også på denne området skal man vareta våre medlemmers interesse, og ikke bare aksjonærer. Så dette med dagpenger. Det går ikke an å stå her og snakke om fiskeindustri, hverken i denne perioden eller tidligere perioder, uten å nevne dagpengeordningen. Jeg er derfor glad for at man har nådd fram med innføring av 40%-regelen og avskaffing av karensdager. Men siste ord er ikke sagt. For jeg opplever at mens Stortinget sier at denne næringen er spesiell, så sier Nav at den ikke er spesiell. Vi kan ikke ha et regelverk som utstøter ansatte fra jobb og trygdeytelser. Og de som kommer fra pelagisk sektor kjenner seg igjen her. Går vi tilbake 12 år i tida, som jeg startet med, så var det vi tamilere og finner i fiskeindustrien. Forskjellen fra i dag var at de var ansatt på like vilkår som norske arbeidstakere. I dag er de erstattet av arbeidstakere fra Øst-Europa, som kommer hit på såkalte innleievilkår. Fafo antyder at det kan være en 30–40%. Og mange av disse opplever at de jobber 10 timer per dag, 6 dager i uka, at de har en timelønn på under 100 kroner timen, og at de gjerne betaler 3000 per sengeplass. Og dette er ikke enkelttilfeller. Det er ikke annet enn det som vi må ha lov til å kalle sosial dumping. Og dette synes jeg er en konkurransevridning som FHL, etter min mening, burde medvirke til å sette en stopper for. Uansett, dette er et forhold vi ikke kan leve med. Og det er jo derfor Jan Egil og Anne-Berit nevner at nå har vi fokus på dette med å allmenngjøre tariffavtalen. Vi gjør dette konkret med å ansette en person som skal bidra til dette arbeidet. Men jeg tror også det er viktig at vi ikke glemmer at også på dette området så er verbing viktig. Fordi at den styrken vi skal oppnå vil være avhengig av at vi har en medlemsmasse bak oss. Og jeg tror, som det har vært sagt her, at vi har et veldig stort medlemspotensial også blant utenlandske arbeidstakere. Og lykkes vi ikke her, ja, så lykkes vi ikke med å nå frem med å få allmenngjort tariffavtalen.